Vi har vel alle opplevd dette. For ikke å snakke om dette. Og når slike ting skjer, er det siste du trenger dette. Så hvorfor ikke kaste alle koster, kluter og såper når alt du trenger er ett eneste produkt? Ungkarssokken. Med Ungkarssokken fjerner du enkelt uønsket søl sekunder etter at uhellet er ute. Ungkarssokken har en fantastisk oppsugingsevne som eliminerer selv de vanskeligste flekker på 0,niks. Der du før har måttet jonglere mellom flere ulike flasker med fisefine rengjøringsprodukter for ulike overflater, kan du nå nøye deg med ett middel rundbaut. Ungkarssokken. Oysann, dette kan skje den beste, men med Ungkarssokken tar vi problemet ved roten, og du kommer enkelt til på steder der andre vaskeprodukter kommer til kort, slik at også toalettet blir innbydende til neste mann. For miljøet er Ungkarssokken det eneste alternativet. Her trengs ingen vaskeprodukter til å rengjøre vaskeproduktet. Det eneste du trenger å gjøre er å integrere Ungkarssokken i din egen personlige hygiene, så er den fit for fight for en ny runde i kampen mot gris og bakterier. Etter en lang dag med flekker og smuss kan man ta av seg sokken slik at den er klar til dyst neste dag. Natt i natt. Typen som ikke liker fremmedelementer på laken eller dynetrekk, er Ungkarssokken din beste venn også til kveldskosen. Ungkarssokken.